en av Norges beste ryttere. Og han har et skjult talent. Han er nemlig kokk! Wow! Og i dag skal vi lage boller. Du kan bare gjøre det du har lyst til, egentlig. Jeg har egentlig aldri smakt boller med monster. Nei. Start ny trend. Ny trend, ja. Jeg tror dine boller ble veldig fine. Så man sammenligner. Men hva var grunnen til at du ble sprangrytter i stedet for kokk? Jeg ville egentlig alltid bli sprangrytter, men moren min drømte meg til å få meg et yrke. Jeg måtte ha papir og plass til. Og da måtte jeg bli kokk. Enkelt som hadde ikke noe god karakter på skolen, så måtte jeg bli et eller annet. Da har vi lagd bollene, og det er litt deg igjen, så vi tenkte at hvis vi tar litt hver, noe av det viktigste med å lage boller er jo nødvendigvis ikke resultatet etter jeg sekt, det er jo også resultatet før. Ja, veldig bra. God seg jo. Og søt. Ja. Egentlig prøver vi bare å gi deg mageknipet før du skal ut og gi Grand Prix, men... Jeg vokser bort magen på. Tenkte litt når vi lager det. Ja. Bare ta de som er på det bordlaget. Prøv å liksom tegne de i pollen. Da lager vi Geir Gulliksen. Litt tjukk i hodet. Ja. Her har vi Stein Andresen, laget av Morten Gupi. Geir Gulliksen, designet av Morten Dupvik. Tony André Hansen, designet av Morten Dupvik. Og kokken selv, Morten Dupvik, designet av Morten Dupvik. Wow! På kakene, eller bollene. Og her er vi med Tony som skal få se på hvordan Morten vil definere han. Du er litt sånn halvfornøyd da. Ja, du er det. Men du synes det var det greit? Ja, ja, den ser jo bra ut. Ja. Så da får vi håpe at det smaker.